Her kommer Glideball, den første ballen som du kan spille trygt med hjemme, uten merker eller slag. Glideballs hemmelighet er en luftgardin som gjør at den kan gli lydløst på alle overflater. Gjør stuen din om til en bane for morsomme og spennende Glideball-kamper. Glideball har i tillegg LED-lys slik at kampen blir et skikkelig party. Ikke vent, kjøp din Glideball nå!